for sakte koka, så de skal få den for 8 euro I måneden. Og så får vi 4 av dem. Ok, ja. Det månedskosten du snakker om da? Ja, ja, ja. Ok, du vet, jeg har ikke sett tilbudet, vet du, egentlig. Nei, jeg har ikke noe sett da. Vi skal ta den I morgen, hvis du tar deg det du skal og slapper deg I kveld. Ja, nei, vi skal ikke gjøre noe I kveld. Vi var og spiste litt I går på Fridays på Aker Brygge, men det var jo egentlig helt greit. Det skal jeg aldri reise med. Såpass? Ja, det jævlig stekt kylling og dårlig. Det ble glemt igjen I forretten og... Ja, det var akkurat. Litt sånn da. Så, men... Ja. Nei, vi kan ta det I morgen. Det blir... Jeg tar her reise til meg, jeg reiser jo hjemme også, så... Ja, jeg har tyktet noen bo her I kveld, men jeg ser ikke av det, jeg tyktet noen bo her I kveld. Ja, men jeg kan ikke borte hele uka omtrent, jeg. Nei, jeg med deg nå. Jeg sitter jo hele dagen også, så jeg har liksom hele min tid, hele uka går kun med til, til dette her da. Men Jan Terje og Eirik dropper liksom innom, er med litt her på det ene og det på det andre, men jeg blir jo liksom... Vi tar det hvor jeg velger, for det blir dette hele tiden. Ja, ja, helt. Finns kent og god. Jo, greit her. Sun at 8:30 p.m. If you go up through the north, it doesn't go down at all.